tok en Vegard som utfordret meg, og jeg tar jo alltid en utfordring. Men jeg utfordrer jo da de stort sett i min egen aldersgruppe, så vi får se om isen har gått fra Drammensfjorden, Even, om du klarer å komme deg ut i. Og på Mjøsa, Kjetil Berntsen, du må også komme deg ut. Hvorfor ikke prøve en øksfjording? Hvis City nå skulle klare å vinne UFF-en, så må du kunne klare å bade for dem. Og til slutt, David, du er jo elsker å bade. Jeg synes du også må komme deg ut i vannet. Og friskene. Yes!